Alle vet at elektrisitet noe som gir oss lys, varme og liv i Xboxen. Men for mange det litt mystisk. Ord som elektroner, watt og ohm kan få elektrisitet til å høres veldig komplisert ut. La oss begynne med strøm. Kort forklart så strøm elektroner i bevegelse. For at elektroner skal kunne bevege seg, må de ferdes gjennom en lukket krets, for eksempel en ledning med ledningsevne uten brudd. Strømstyrke defineres med bokstaven I og måles i ampere, som antall elektroner som passerer et gitt punkt på en krets i løpet av ett sekund. Så flere elektroner lik mer strøm. Ok, så strøm elektroner i bevegelse. Men hvordan beveger de seg? Elektroner kan nemlig bevege seg på to forskjellige måter, som likestrøm og som vekselstrøm. Likestrøm brukes i batterier og har en konstant strømstyrke av elektroner som går fra en negativ pol til en positiv pol. Når alle elektroner har vandret fra minus til pluss, batteriet utladet. Ved vekselstrøm går ikke elektronene samme vei hele tiden som i likestrøm, men de skifter retning 50 ganger i sekundet. Det vekselstrøm som produseres i kraftverkene og som igjen brukes i huset ditt. For å sette elektronene i bevegelse trenger vi en kraft som kan skyve på dem. Denne kraften heter spenning. Det spenningen som driver elektronene, både i et batteri og gjennom en ledning. Jo større spenning vi har, jo flere elektroner får vi sendt av gårde, og vi får da større strøm. Spenning defineres med bokstaven U og måles i volt. Når strøm og spenning jobber sammen, det store krefter i sving. Derfor trenger vi motstand som kan hjelpe oss med å styre strøm og spenning. Elektronene beveger seg saktere gjennom et metall med høy motstand, og da utvikles det varme. Derfor motstand i varmetrådene på bilruter akkurat så høy at den vil smelte is og snø. Og motstanden i en varmekabel akkurat så høy at den varmer opp et kaldt gulv. Motstand defineres med bokstaven R og måles i ohm. Sammenhengen mellom strøm, spenning og motstand bestemmer hvor stor effekt vi får. Effekten sier hvor mye energi som omsettes i en krets per sekund. Vi måler effekt i watt og definerer den med bokstaven P. Effekten forklarer arbeidet som gjøres. I varmetrådene på bilen effekten, altså arbeidet som utføres per sekund, på 100 watt. Og i eksempelet med varmekablene i gulvet effekten på 1200 watt. Men hvorfor har elektriske artikler ulik effekt, selv om de koblet til samme stikkontakt eller bruker samme type batteri? Jo, det altså på grunn av kombinasjonen mellom strøm, spenning og motstand. Disse tre elementene avgjør hvor stor effekt hver elektrisk artikkel har. Så for å oppsummere. Spenning måles i volt og bestemmer hvor kraftig strømmen kan flyte. Strøm elektroner i bevegelse og måles i ampere. Motstand begrenser flyten av strøm og måles i ohm. Og effekt resultatet av strøm, spenning og motstand og måles i watt. Så nå som du vet hva strøm, spenning, motstand og effekt håper vi elektrisitet litt enklere å forstå.